da feil. Ja, abstrakt kunst er ikke en kunstform hvor latskap står i sentrum, men snarere en visjon om at alt kan beskrives uten å vise det konkret. Følelser får et eget liv på lerretet, og motiv som vi før kunne tyde ved hjelp av sansene blir feid unna. I abstrakt kunst skal ikke formen eller fargene bety mye eller ligne på noe, men i stedet representere noe som ikke kan tydes, noe som er ukjent, noe som er guddommelig, noe som man ikke kan oppfatte. Denne modernistiske undersjangeren oppstod særdeles tidlig i forhold til de andre, men aldri i ren form. Det nærmeste en kom abstrakt kunst på slutten av 1800-tallet og begynnelsen på 1900-tallet var kubismen. Men også her var ordet abstrakt ment mer som en forvridd sansoppfatning i stedet for noe utenfor det sansbare. Vasily Kandinsky var den første kunstneren som produserte et helt rent abstrakt maleri. Det var først da den nederlandske kunstneren Piet Mondrian plukket opp penselen at de abstrakte og formfattige temaene ble mer sentrale. Selv om Picasso introduserte kubismen før Piet startet sine abstrakte verk, var Picassos kunstnerstil aldri ren abstrakt. Hvorav Piet kuttet alle bånd som ikke ledet til den ugjenkjennelige kunstens verden.